오른다. Hjertelig velkommen til Kongle for en dag. Jeg er skogens konge. Her har vi Lag Gran. Velkommen. Ja, kan jeg få navnet til de involverte på Lag Gran? Hans-Jørgen. Gunnar. Alina. Linnea. Vi har også Lag Furu. Hjertelig velkommen. Takk. Bare hyggelig. Kan vi også få navnet til Lag Furu? Cleo. Balder. Cecilie. Og Tua. Ja, det skal altså være konkurranse her i dag, og dere skal konkurrere i ulike grener for å finne ut hvem av dere som er de fremste skogsekspertene. Og med meg for å avgjøre dette, så har jeg også to lakeier, eller eksperter, som de liker å kalle seg. Og ekspert 1? Anna-Lena fra Skogkurs. Fra Skogkurs, ja. Så da må du være ekspert på skog. Jeg er ekspert på skog, det kan du skrive noe på. Meget bra, meget bra. Det er godt å ha med flere eksperter enn kongen. Hyggelig å være her. Ja, ja. Og skulle eksperten for eksempel ta feil, så har jo kongen det rette svaret. Det selvfølgelig har kongen alltid rett. Godt å vite. Og her har vi også ekspert. Takk, jeg heter Carl Henrik og kommer fra Skogselskapet. Skogselskapet, ja. Yep. Og du er også ekspert. Veldig ekspert, og det er en glede å få lov til å tjene deg i dag. Det er en glede å ha deg her også. Takk for det. Men siden dere da er nøye utvalgt blant millioner på millioner av barn til å være de som skal delta her i dag, så skal dere få en gave av meg. Og det er at dere skal få deres egen, ja, kall det gjerne uniform. Så da kan Lag Gran komme frem. Takk skal du. Fordeler du det fint da? Ja, ja. Lag Furu. Kan du si takk, konge? Takk, konge. Gleden er på min side. Ja. Hopp inn i genseren. 1, 2, 3! Der, ja. Da var vi klare. Spor og sportegn i skogen. Et typisk sportegn fra menneskene i skogen er at de legger igjen søppel. Pui! Dere skal nå finne ulike typer søppel. Og så skal dere på denne planken henge opp søppelet etter hvor lang tid dere tror det tar før akkurat denne typen søppel brytes ned til jord. Og så skal dere henge opp her på planken det objektet som dere tror bruker denne tiden på å bli til jord, og da er det enten 3-5 uker, 1-3 måneder, 10-20 år, 200 år, eller så gammel som faren din er, 450 år. Er oppgaven forstått? Ja! Ja! Er det for mye? Ja, vi prøver igjen! Er oppgaven forstått? Ja, ærede konge! Åh, er det plastpose? Ja, det er pose her da! Åh, papir! En aluminiums... Ja. Form. Den her er aluminiumsfolien. Det er litt metall og litt stål. Ja. Kanskje vi skal henge den der? Nei. Ja, men siden servietten. Den må jo være der. Den må jo være der, og økteskruten må jo være der. Ja, for det er ingenting. Ja, det er mat. Ja, vi prøver å henge her da. Vi prøver det. Vi prøver det.
Der har vi en papirserviett. Og så har vi en epleskott, og man skulle jo virkelig tro at epleskotten rotta fortere enn papirservietten. Men papirservietten er jo såpass tynn at den slites jo fort ned, altså den smuldrer fort opp, fordi den blir utsatt for både oksygen og vann, rett og slett. Og epleskotten, den bruker i realiteten lang tid den heller, den bruker jo bare da, som vi ser her, cirka 1-3 måneder. Og det kan jo gå fortere og kortere, alt ettersom hvordan været og vann og luft er rundt det. Så vær og føreforhold spiller inn. Ja. Veldig stor rolle, ja. Det gjør det. Men det betyr jo ikke at det greit å legge det igjen. På ingen måte. Dette er også lenge. Mange synes liksom at det mat, det kan jeg bare ligge igjen på rasteplassen. Men det ikke noe trivelig for de som kommer etterpå. Da har du ligget der en stund, så vi må ta med oss søpla hjem igjen. Det var den, ja. Kanskje Anne-Lena, skal du eller jeg, har du lyst til å fortelle litt om den plassen i bosen? Yes. Ja, plast i posen, det jo mange som har fått med seg det etter hvert, at plast, den hører ikke hjemme i naturen, og den bruker lang tid på å brytes ned. Så den blir jo da liggende i, hva så du da, i 20 år, 10-20 år. Så det betyr at hvis noen hadde lagt igjen en plast i pose i skogen før dere ble født, så ligger den her fremdeles. Og noe av det verste er jo også det at det er mange dyr som, ikke sant, hvert som den blir til, smuldrer opp til små biter, så er det jo veldig mange dyr som tror at det her er noe spiselig, og som spiser det, og så blir de syke og dør. Oh. Nei! Ja, der kom aluminiumsboksen på plass. Det er jo ren aluminium. Ja. Men den bruker jo, men det kan jo sammenligne med hvis den får en, ja, aluminiumsbokser fra grilling, hvis man har med seg aluminiumsbokser med brus for eksempel, og lar det ligge igjen. Altså, vi snakker om 200 år ligger den der før den blir borte. Så hvis alle skal bare la det ligge igjen, så hoper det seg opp. Da fylles naturen opp da, med søppel. Så igjen, ta det med hjem. Det har ingenting i naturen å gjøre. 200 år. Mm. Når var det vi begynte å feire 17. mai holdt på å si for første gang? Altså... Jeg prøver å huske min egen konfirmasjon. Det var cirka 200 ja. År siden. Ja. Ja, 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 ja. Vi hadde ikke så mye aluminiumsfolie da. Nei. Men det var et fint selskap. Ja. Ja. Men ikke kaste i naturen. Og her. Yes. Endelig. Der kom den siste på plass, ja. Plastflaska. Så her kan man også liksom lure på hva er det som liksom brytes ned sist av aluminium, metall og plast. Man kunne kanskje tenke at aluminium blir liggende i naturen lenger, men det er altså igjen plast bruker veldig lang tid på å brytes ned. Og så kan vi også tenke litt på faktisk. Ok, så da havner maten i dyrene. Hender det at vi mennesker spiser dyr? Noen av oss gjør det. Ja. Hva får vi i oss da? Dyrenes plast. Da får vi i oss dyrenes plast. Så vi er jo en del av nettverket vi også. Kretsløpet. Etter første oppgave, lag gran. Dere fikk ett poeng. Det var denne, ikke sant? Ja. Hva her? Lag furu. 3 poeng. Så dere fikk rett på servietten. Epleskrotten og plastposen, men bytte altså om de. Og da deler vi ut poengene etter første oppgave. Lag furu. 1. Og 3. 3 kongler. Og lag gran. 1 kongle. Ja, Alina. 1 poeng. Etter første oppgave? Ja. Hva tenker du nå? Det går greit. Det går greit? Ja. Ja. Gunnar? Det er surt, men vi kommer til å dra i land dette her. Du har trua på at det skal ta igjen lag furu? Vi har stor trua. Og her, lag, er det mulig å samle 5 poeng. Første oppgave. Spørsmål i quizzen.
Hvilket dyr kommer denne bæsjen fra? Elg. Ja, elg eller rådyr. Det kan ikke være hare. Hare er rundt. Helt rundt, den er liksom rundt. Skal vi kjøre sånn. Elg eller? Elg slash rådyr. Ja, elg slash rådyr. Spørsmål 2. Hvem har spist på denne konglen? Det kan være en bjørn. Men det kan jo være en bjørn. Til spørsmål 3 og 4 skal dere få se en film. I Norge har vi en egen lov som forteller oss om hvordan vi skal oppføre oss når vi er ute i naturen. Den heter friluftsloven. Loven sier at alle i Norge har rett til å være ute i naturen, uansett hvem som eier bakken du går på. Denne retten kaller vi for allemannsretten. For å vite hvor du har lov til å gå, er det viktig å forstå forskjellen på innmark og utmark. Innmark er områder som private hustomter, hager, gårdsplasser, industriarealer, dyrket mark og lignende. Utmark er alt som ikke er innmark. Det er skogen, fjellet, vann og strender. Altså det meste av naturen i Norge. Allemannsretten gjelder i utmark. Der kan du fritt gå på tur, og du har lov til å tenne bål om høsten og vinteren. Du kan overnatte i telt eller hengekøye, og du kan bade, padle, ro og bruke seilbåt. Allemannsretten gir deg også mulighet til å høste fra naturen. Du kan for eksempel plukke sopp, bær og blomster, og fiske til deg selv i havet. Barn under 16 år kan også fiske gratis i vann og elver. Andre må kjøpe fiskekort for å fiske i disse vannene. Men når du bruker allemannsretten, har du også noen plikter du må følge. Allemannspliktene handler om å ta ansvar. Når du er ute i naturen, har du et ansvar for å være forsiktig og vise hensyn. Det betyr at du må tenke på de andre som også er ute i naturen, både andre mennesker og dyr og fugler, men også naturen i seg selv. Alle har en plikt til å passe på at naturen er like fin når de drar hjem som da de kom. Derfor må du ta med deg all søppel hjem. Slik sporløs ferdsel gjør det hyggelig for deg og andre å komme tilbake. Du må også passe på at du ikke gjør skade på naturen. Du skal ikke knekke friske greiner eller hugge ned trær, og ikke forstyrre dyr og fugler. Møter du dyr som beiter, hold god avstand og husk å lukke porter og grinder så dyrene ikke kommer seg ut. Bruk retten din og følg pliktene når du drar ut i naturen. Du finner oversikten i friluftsloven. God tur! Neste spørsmål er, hvor gjelder allemannsretten? Nei, jo, det var utmark i Finnmark og utmark. Jo, det er vel på utmark? Nei, men utmark, det er ikke det som var hus og sånn. Nei, innmark, det var hus og sånn. Ja, jeg vet ikke. Hvilken farge var det på genseren til jenta som plukket opp søppelposen? Lilla. Det var lilla. Nå skal vi ha en bildeoppgave. Bak disse trebrikkene skjuler det seg et bilde. Lagene får hver sin tur til å velge hvilket nummer de vil plukke bort, altså hvilket nummer på brikken de vil fjerne. Og så kan dere begge tippe på hva dere tror det er. Se.
6, ja. Takk. Dere tar 7. Gran. Ja, gran, dere vil svare. Hogstmaskin. Hogstmaskin. Det er helt korrekt. Det er korrekt. Gratulerer, lag gran. En hogstmaskin er en høyteknologisk maskin. Det er en maskin som hogger mange, mange tømmerstokker i løpet av en dag, som kan bli flotte materialer, møbler, senger, etc. til oss mennesker. Så det er et veldig effektivt og nyttbart verktøy som vi mennesker kan bruke. Ja. Har du kjørt hogstmaskin? Jeg har prøvd, og det er jo sabla gøy, men også du har mye makt i hendene dine, og du kan påvirke landskapet veldig fort, så man skal kjøre det og ha riktig kompetanse for å sitte i en slik maskin. Det er klart du må ha riktig kompetanse. Det må du, ja. Ja. Og vi sier jo det at vi ønsker å ha en sporløs ferdsel, men det er jo ikke så lett med en så svær maskin da. Men det betyr jo at vi helst kjører om vinteren på tæla for eksempel, og vi gjør tiltak for å begrense hvor mye spor det blir etter dem. Eller kanskje la være å kjøre noen ganger hvis det er veldig vått i marka. Så, men målet er en sporløs ferdsel, som det også er for oss mennesker når vi er på tur. Da skal vi få fasit på spørsmålet dere svarte på tidligere oppgaven. Og første spørsmål var altså, hvilket dyr kommer bæsjen fra? Vil lag gran vise hva de har svart? Dere har altså svart elg eller rådyr. Ja. Og lag fura har svart elg. Og riktig svar er? Riktig svar er elg. Det er altså... Ja. Yes. Men hvis man har svart elg og rådyr? Da, det stemmer jo ikke da, for det rådyrbæsjen den er annerledes, den er mindre. Så det er kun elg som er riktig svar på den her. Ja, så da velger jeg å gi poeng til elg og ikke poeng til elg og rådyr. Neste spørsmål var, hvem har spist denne konglen? Dere svarte ekorn. Ekorn. Og riktig svar er? Det var ekornet. Det var ekorn. Så hva er det? Hvorfor kan vi si med sikkerhet at dette er ekorn? Fordi de som ligner mest er mus og ekorn. De tar bort de skjellene for å få tak i frøene. Og mens etter ekorn så sitter den litt mer sånn bustete rundt her, og den toppen sitter igjen. Mens hos musa, der er liksom bare en glatt stilk omtrent. Den kjernen i midten, kan du si, den stilken i midten da, på kongla. Så er det altså spørsmål 3, og det er fra filmen dere så. Hvor gjelder allemannsretten? Og lag gran, dere svarte utmark. Og lag furu svarte også utmark. Og korrekt svar er utmark. Å, det er veldig presist, ja. Så det betyr jo at ikke sant, allemannsretten gir jo alle mann rett til å bruke arealer. Altså selv om det ikke er du som eier dem, men det betyr ikke at du kan gå inn i hagen til folk. Ikke sant? For da er det innmark. Men du kan få lov til å bevege deg ut i skogen sånn som vi er nå. Her kan vi, selv om ikke vi eier skogen selv, det er noen andre som eier den. Men vi får lov til å være her og bruke den. Og det er jo helt fantastisk. Spørsmål 4 gjaldt altså denne jenta som plukket opp søppelposen og hvilken farge det var på genseren hennes. Ja, det er kreative forslag til farge. Hva er riktig her? Fargen var som din kappe, ærede konge. Den var rød. Den var rød. Og her er det også flere på hvert lag som sier «Jeg sa det». Det hjelper ikke bare å ha rett. Du må også overbevise de andre. Og så hadde vi jo også bildeoppgaven. Ja. Som det ikke vi har gitt poeng for foreløpig. Nei. Og da var det jo lag gran som vant. Da er det 1 poeng. Så da er det altså nå 2 poengs ledelse. Første del av oppgaven. Der vil dere kunne score 2 poeng hvis dere vinner den. Og siste del. Der er det mulig å score hele 4 poeng.
Så la gran. Dere er fremdeles i konkurransen i aller høyeste grad. Lag furu. Dere har en ledelse å forsvare. Men husk, det lønner seg alltid å være i angrepssituasjon. Først skal dere lage en kopp te til kongen. Den som lager den beste teen vil vinne. Deretter skal dere lage lunsj. Her har vi det jeg vil kalle basisting. Ting som vil være til stede på svært mange norske kjøkkener. Men vi har jo også litt flere ting her, eksperter, som dere kanskje vil gå igjennom. Det har vi. Du nevnte jo her, dette er basisvarer som vi måtte få kjøpt på butikken. Vi har, hva skal jeg si, de nyeste kvistene fra en gran, som vi kaller for granskudd. Brukt i te, brukt i, hjelp meg litt, hva heter det, sånn... Sirup. Og... Sirup, ja, takk for det, bra. Vi har ikke bare bringebær, men vi har også bringebærbladene, som vi kan bruke i te eller mat. Ja, forsiktig når du tar på den. Ja, det er sant, den kan jo brenne litt, den. Jeg skal være forsiktig, fordi det er brennesle. Og den virker jo kanskje litt skummel i skogen, eller i skogkanten, eller hvor den står. Men når vi tilbyr den som mat, den vil ikke bli med den her. Da er den helt, jeg skulle ikke ta med hele klassen, da er den helt ufarlig. Og faktisk ganske god. Her har vi da også noen bær vi sikkert kjenner. Her er jo da markjordbæra. Og hele planten er spiselig. Og som vi også kan finne i skogen, bringebær. Så dette er et lite utvalg da av arter i skogen som er spiselige. Og som har blitt brukt gjennom årtier til å krydre maten og til å lage te. Dere har 7 minutter på dere fra nå! Med tallerken og koppen. Okay. Dere kan ha brødskiver. Okay, da kan vi lage brødskiver. Ja, jeg skal også lage te. Jeg er ganske sikker på at konger de liker smør. Så vi må ha på godt lag med smør. Skal vi ta på litt skinke her? Ja. Skal vi ha på salat først? Ja. Salat. Men jeg tenker bringebærsmak er god på te. Ja, men først må vi ta litt barnål. Sant nok. Ja, hvordan har dere tenkt å gå fram? Vi har trengt å lage den beste lunsjen til kongen. Mm. Ja. Og med teen, hvordan vil dere gå fram der? Vi vil bruke det, for det sa eksperten at de bruker dem. Jo, vi kan ta det litt sånn. Konge, ønsker du blåbær eller bringebærsmak på teen din? Jeg kan ikke gi deg en nøyaktig oppskrift på det du skal lage. Hva liker du? Hva foretrekker du? Det jeg kan si er at det skal behage den kongelige gane. Smake kongen. Da blir det bringebær. Er det en royal servering? Det blir det. Det kan vi forsikre deg om, tror jeg. Vi må ha det. Hvis dere tar blåbær, og så bare tar dere og tar høl på den, så klemmer du ut safta oppi. Ja. Og så litt med ringbringbær, for den safta er veldig god. Den har sånn der kjempegod skogsbærfrukt-te. Da skal vi ta opp i litt jordbær også. Bruk skje av mosen. Ja, det er sant. Ja, jeg er villig til å bruke hendene mine. Hendene? Nei, jo, men det kan ikke være ekkelt. Selv om vi bare putter det på kampen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, trekk vekk. Da har vi kommet til avgjørelsen. La gran, velkommen. Takk. Konge, ære til konge. Lag furu. Velkommen. Takk, ærede konge. Oppgaven T, der vil vinneren få 2 poeng. Oppgaven lunsj vil vinneren få 4. Så da begynner jeg å smake på T-en til lag gran. Stillingen er 6-4, så dere er 2 poeng bak. Takk, takk.
hørt slurpende god ut. Takk. Så smaker vi på teen til lagfur. Så alt i alt vil jeg si at dere har den beste presentasjonen. Dere har den beste smaken. Begge har tatt naturen i bruk. Så det er veldig vanskelig. Det er utrolig jevnt her. Jeg må gi poengene til lag Gran. Ja! Yes! Kjempebra, jenter. Så da er jo altså da stillingen 6-6. Takk. Før siste oppgave. Da begynner jeg å smake her. Vi ser. Veldig bra. Takk. Da har vi lagt gran. Herdekonge. Den i midten der, det er på en måte det samme, bare uten brød. Og med salami. Skal jeg teste det nå? Mm. Lag gran. Dere har jo lagd en ganske rik lunsj med flere varianter. Både med brød, salat, skinke og ost. Samt også muligheten til å tygge litt på blåbærblad. Og bringebær og blåbær. Det har jo for så vidt begge. To varianter. Det liker jeg. Det er rojalt. Å tenke at kongen fortjener jo mer. Og kongen fortjener forskjellig, ikke bare det samme. Salat under. Rikelig med smør. Og ikke for mye brød. Kunne nok vært modigere når det kommer til bruk av de forskjellige elementene som også finnes i naturen. Lag furu. Den har jo en interessant syre. En interessant syre når man spiser den sånn enkeltvis. Når man får den som en hel kvist inn i munnen, den dominerer jo særlig tyggeopplevelsen. Der merker man at det er gran. Men jeg liker at det er smør på begge sider. Det er kjempebra. Det liker jeg veldig godt. Ost og skinke selvfølgelig. Den er god. Men det at dere har lagd den som en sandwich. Med brød både over og under. Og ikke salat i midten. Gjør at det blir litt mye brød. Så igjen så er det veldig jevnt. Det er så vanskelig å skille. For dere har gjort det bra på forskjellige ting. Jeg synes begge presentasjonene er rojale. Det må jeg også si at her synes jeg det er veldig flott med hvordan dere har dandert. Nei, skogens konge har tenkt ferdig. Og seieren går til lag gran! Ja! Oi, oi. Yes! Ja, det var, ja,
4 kongler oppi, og det var altså, jeg vil si, det som ble avgjørende var at det var bedre balanse mellom brød og pålegg, samt anretningen. Så gratulerer. Takk, ærede konge. Og takk for innsatsen. Da skal Lag Furu få sine velfortjente sølvmedaljer. Gratulerer. Meget bra. Og da skal... Det var tett. Og de kom bakfra. Men helt på målstreken så tok de seieren. Gullmedalje til Lag Gran. Gratulerer. Vær så god. Bra. Og nå er det deres tur til å gjøre oppgaver. Vi ses på fredag. På fredag, ja. Neste spørsmål er... Tuva? Hvordan er Tuva her? Nei. Ja, men hva heter... Linnea og... Vi kan begynne litt fortere, da. Her er det en båsa! Jeg får den!